Jeg heter Tommy Berglund, og jeg bor på Høgfoss I Norge. Men min fremtid, ja, hva jeg gjør om noen få år, det aner jeg ikke. Sono Giovanni Negro e abito a Manzana in provincia di Roma, 50 km dalla capitale. Adesso la paura più grande è quando guido la macchina che non riesco ad andare oltre I 100, insomma, ecco. E quindi ancora devo recuperare perché ho delle vertigini quando vado supero I 100 km orari, ho delle vertigini, quindi soprattutto se devo sorpassare dei mezzi pesanti e non ce la faccio, insomma. Vi har valgt å flytte litt opp I skogen her da. Vi bor en kilometer til nærmeste nabo. Vi bor I naturen. Vi har Guds skaperverk rundt oss på nesten alle måter. Vi har vann som renner rett forbi på tomta her. Vi har trær og skog. Vi har dyreliv rett innpå. Og for meg så er det utrolig befriende. Det er godt. Det å få lov til å være tett på Guds skaperverk, se det hele tiden og ikke bare betong og asfalt og menneskeskapte ting, det veldig godt. Bor her sammen med familien min. Vi nå tre barn og to voksne I familien, og et par katter. Vi har en del tomt her oppe som vi kan drive med det vi synes spennende. Og det nå kjøkkenhage, mye kjøkkenhage. Vi prøver å få til litt brukttrær og litt bærbusker. Lage mat selv på vår og sommer og høst, og som vi kan ta vare på gjennom vinteren. Vi ikke selvforsynte, men vi synes det veldig gøy å jobbe mot det I hvert fall. Jo, de lever vi ikke sammen med da. De bor her ute. Vi har fire lamaer også, så det litt for kos, men også fordi det gøy med dyr som hjelper til på gården. Så lamaene får I oppgave å beite ned utmark så de ikke gror igjen. Fordi dyr I utmark, sånn som her, det helt naturlig, det må være dyr her. Og når vi ikke har kuer eller hester eller noe sånt, så lamaene fine, de spiser godt ned. Og gjørsla etter lamaen, den veldig fin I kjøkkenhagen.
Ungdommene har undervisning hjemme, hvor de får koble seg på internett og få undervisning via digitale plattformer. På skolen så er det jo da, på bygningene så er det helt tomt og stille, og ungdommene får ikke vært sammen. De får ikke snakke med hverandre på daglig basis som det ellers gjør. Det blir på telefon eller på mail eller spille sammen. Så på skolen så er det rett og slett mørkt og stille og trist. Det er så tomt som det ikke skal være. Det tror jeg både ungdommen og vi opplever som unormalt. Det skal ikke være sånn. Hvordan det vil påvirke ungdommene over tid, det vet jeg ikke. Det blir spennende å se. Jeg håper at de ved Guds hjelp kan komme seg gjennom det uten, skal jeg si, varige men, sosiale men eller åndelige men. Nel 2017, nel mese di giugno, quando fu ricoverata la mia nipotina di un mese di vita, ho avuto ansia, attacchi di panico, perché nel vederla tutta intubata in ospedale, ho avuto un momento di smarrimento. E subito dopo poi è entrata una bruttissima depressione. E da lì pensavo, dico, che queste cose non sarebbero mai successe a me, perché ero sempre in movimento, allegro, insomma, sportivo anche, insomma, ecco. E quindi pensavo che queste cose non sarebbero mai accadute a me. E invece mi sono trovato, diciamo così, in un tunnel. In un tunnel. Quando la mattina mi alzavo, che avevo timore, che non sapevo da dove veniva poi questo timore, no? Il cervello mi portava questi pensieri negativi. Allora avevo bisogno che qualcuno mi dicesse non temere. Jeg vil jo tro at det å vokse opp i et regime hvor du ikke vet hva morgendagen bringer, er det noe vi mennesker trenger, spesielt unge mennesker, så er det forutsigbarhet, vite hva som skjer i morgen, hvem som er der, hvor er jeg, hva gjør jeg. Hvis vi ikke har forutsigbarhet, så vet vi av erfaring at det kan skape det vi kaller diagnoser og sykdommer og lidelser. Nå er ikke jeg lege og jeg er ikke psykiater, så jeg har ikke tenkt å påberope meg nå, men jeg har jobbet mye med mennesker med ADHD og med forskjellige andre diagnoser. Og det som virker aller best for at de skal ha det best mulig, det er forutsigbarhet. Vite hvem som de skal være sammen med, hva som skjer, hvor de skal være, at ting er planlagt og trygt. Og det er det ikke i dag. Det er godt mulig vi kan planlegge, men de planene kan kastes som kull ganske fort av alle mulige andre
utenforstående og utenforliggende faktorer. Nei, i det store og hele så er nok de små. Det må være om jeg kommer opp bakken hjem til huset mitt om kvelden, eller om det har falt et tre over veien. Det er sikkert masse jeg kunne bekymre meg over, og det er masse ting jeg ikke vet. Jeg har noen kortsiktige planer, og jeg har langsiktige planer, og jeg har drømmer. Men om det er virkelighet, det vet jeg ikke. C'erano dei momenti in cui avevo un peso al petto, ma un peso che volevo piangere, ma non ci riuscivo. Non riuscivo a prendere la macchina, non riuscivo ad andare in chiesa. Per poter andare in chiesa chiamavo sempre un fratello che passava da qui e mi prendeva, perché avevo paura di prendere la macchina. Come mi avvicinavo alla macchina incominciavo a tremare e veramente me ne tornavo a casa molto dispiaciuto dal garage, insomma, ecco. Intanto non vado più al massimo come prima. Nel senso che quando un amico mi chiama per giocare a tennis, per esempio, se sono stanco gli dico di no. E, prima dicevo sempre non ti preoccupare, ci penso io, no? In chiesa, nel fare le cose. Adesso invece riesco a dire no e penso che questo è un insegnamento per tutti, nel senso che non possiamo pensare di salvare il mondo. A un certo punto dobbiamo vivere una vita tranquilla, equilibrata soprattutto, equilibrata perché io veramente andavo al massimo e jeg drev tidligere med motorsport og kjørte rally. Og en ting som man hele tiden klar over da, at du vet ikke hva som rundt neste sving, selv om kartleseren forteller deg det. Og det var på en måte en sånn spenning i ikke vite hvordan det ser ut rundt neste sving, og enda så skal du ha full gass og satse liv og lemmer.
jeg synes ikke den spenningen var verdt I det store og hele. Livet I seg selv jo på mange måter det samme. Du vet ikke hva som rundt neste sving. Og selv om ting profetert og fortalt, så vet du ikke hvordan hverdagen blir. Kanskje jeg reparerer en motorsag som ikke virker, og så selger jeg den, og så kommer mennesker hit, og så får vi en fin prat, og ofte så reiser de herfra med mer enn en motorsag, kanskje en bok eller to, og litt tanker og ideer på å se livet på en annen måte. All veden vi brenner har vi laget selv I løpet av våren og sommeren, så vi driver også, deler litt ved med venner og bekjente rundt her og naboer som trenger det. Så det litt sånn, litt vedlevering og litt henting og hjelpe folk som vi både kjent med og ønsker å bli kjent med. Vado in bici, gioco a tennis, faccio delle lunghe passeggiate, soprattutto, ecco, a me piace tanto il tennis e le bici, però la bici. Però la passeggiata è quella che veramente mi fa tanto, tanto del bene. Ho la fortuna di avere un bosco qui vicino, a un chilometro da qui, e la natura, osservare la natura, mi parla dell'amore di Gesù, insomma, no? Men som kristen så har jeg en tiltro til at Jesus har kontroll. Sånn at selv om jeg ikke vet hva morgendagen bringer, så føler jeg meg fortsatt trygg på at Jesus med, og han vil lede meg, om ikke utenom vanskelighetene, så I hvert fall gjennom. Og hvis det skulle være sånn at det skjer alvorlige ting, og det skjer av og til for kristne også, så har jeg en trygghet om at Jesus der da også. For meg så det å få mitt daglige brød, for å si det sånn, ikke bare fysisk brød, men få det å få lest I Bibelen og få et studium av det Gud har åpenbart, det hjelper meg å få mange andre ting på plass. Paura perché ero molto molto legato al Signore. Mi ero
cioè l'ancora di salvezza era lui, sapevo, quindi ero molto molto vicino al Signore. Non... Poi ero molto dolce con mia moglie, ero molto affettuoso, perché in quei momenti lì, capisci, cioè sei consapevole della tua fragilità. Io sono sempre consapevole, sì sì, che sono molto fragile. Quando vedo che le persone si arrabbiano, che dicono io qua, io là, penso che queste persone, insomma, non si rendono conto di quanto sono fragili. Acqua sparsa, dice la Bibbia, sparsa per terra che non si può raccogliere. Tro i Bibelen jo det samme som tillit. At du har noe eller noen du kan ha tillit til utenfor deg selv. Og hvis du går gjennom livet uten å ha tillit til noe annet eller noen andre enn deg selv, så vil jeg si at jeg synes fryktelig synd på de personene. Det helt tragisk at man ikke kan finne en trygghet og en sikker havn. Jeg vet hva framtiden vil bringe, for jeg, når jeg leser i Bibelen og når jeg grunner på hvordan ting skal være, så ser vi at det går mot noe, og jeg tror Jesus kommer igjen, men fram til det, så veien dit kan være litt hullete og litt usikker.